La oss gå litt grundig gjennom det juridiske i abortsaken. Det som er regjeringens lokkemiddel overfor KrF. Her er det paragraf 2 i loven, som handler om svangerskapsavbrudd etter 12. uke dreier seg om. Dette avgjøres av en nemnd. Etter utgangen av 12. svangerskapsuke kan svangerskapsavbrudd skje når A. svangerskapet, fødselen eller omsorgen for barna kan føre til urimelig belastning for kvinnens fysiske eller psykiske helse. Det skal tas hensyn til om hun har disposisjon for sykdom. B. svangerskapet, fødselen eller omsorgen for barnet kan sette kvinnen i en vanskelig livssituasjon. C. Det er stor fare for at barnet kan få alvorlig sykdom, som følge av arvelige anlegg, sykdom eller skadelige påvirkninger under svangerskapet. D. Hun ble gravid under forhold som nevnt i straffeloven paragraf 312. 313 og 314, eller svangerskapet er et resultat av omstendigheter som omtalt i straffeloven paragraf 291, 293, 294, 295, 296, 299, 301, 302 og 314. Eller E. Hun er alvorlig sinnslidende eller psykisk utviklingshemmet i betydelig grad. Det er altså paragraftegn 2c som ønskes endret til formuleringen ikke levedyktig. Hva som ligger i det og hvor lenge den forventede levealderen da skal være har vi ikke fått noe klart svar på. Også abortlegene ønsker svar på hva som ligger i dette, så vi hos NRK. Selv om Solberg nå sier at nemnda skal legge vekt på kvinnens ønsker, så har de ikke tenkt å tilføre en paragraftegn 2f med ordlyden. Nemnda skal dømme etter kvinnens ønske. Om loven var formulert slik hadde det vært selvbestemt abort i denne perioden av svangerskapet også, og nemnda hadde vært overflødig uansett. Alt dette er altså et forsøk fra Solberg på å pakke saken inn som noe annet enn hva den i realiteten er. Når lovformuleringer endres, endres også praksis. Etter uke 12 er det nemnda som skal ta avgjørelsen om deg. I et lukket rom, uten deg, mens du sitter i gangen og biter negler, da er det ikke en uvesentlighet hva som faktisk blir stående i loven. Hvis paragraftegn 2c ikke lenger kan brukes, må kvinner gå for paragraftegn 2a og paragraftegn 2b. Det vil si at i stedet for å argumentere for at barnet vil være så hjelpetrengende at de ikke ser hvordan de skal klare det, der fokuset er på fosterets alvorlige funksjonsnedsettelser, så må de snakke ned seg selv og sin egen egnethet og omsorgsevne foran denne nemnda. De må legge fram og helst dokumentere sine manglende evner og ressurser til å være mor. Det er nedverdigende, og det går mest utover dem som har vanskelige liv økonomisk, psykisk eller fysisk i utgangspunktet og som ikke ser for seg hvordan de skal klare utfordringene med alvorlige funksjonshemninger. Tall fra Medisinsk fødselsregister sier at over 80% av abortinngrep som gjennomføres under paragraf 2c, som i seg selv utgjør i underkant av 2% av aborter i Norge, er fostre som nettopp ikke har Downs. Høyre snakker nå om Downs-paragrafen. Et nyord som ikke har eksistert før oktober 2018, da Høyre begynte å bruke det. Nyordet til Høyre er et triks, på grensen til å gaslite hva saken handler om. Så handler dette om en bagatellmessig formulering som ikke vil ha praktisk betydning, slik Solberg framstiller det som nå? Vel, ikke for KrF. KrF har nemlig levert inn et forslag om å få grunnlovsfeste fullt forbud mot abort, og det har det blitt snakket lite om. Det synes jeg vi skal begynne å snakke om straks. Dette er KrFs NGM, i tilfelle noen var i tvil. Lovforslaget skal visst behandles en gang før 2020, så dette er ikke en spøk fra deres side. Greit å ta med, så alle er innforstått med at dette ikke bare handler om å mekke på en formulering.
paragraftegn 93 første ledd annet punktum skal lyde: Menneskeverdet skal være ukrenkelig, og enhver har rett til legemlig integritet fra unnfangelse til naturlig død. Menneskeverdet skal være ukrenkelig, og alle har rett til kroppslig integritet fra unnfanging til naturlig død. I dag regner vi det som at menneskerettene følger deg fra fødsel til grav. FNs menneskerettighetserklæring, artikkel 1, er alltid verdt å gjengi. Den er nydelig formulert. Alle mennesker er født frie og med samme menneskeverd og menneskerettigheter. De er utstyrt med fornuft og samvittighet og bør handle mot hverandre i brorskapets ånd. KrF ønsker altså å endre tidspunktet for når menneskeverdet starter, og foreslår at menneskeverdet starter ved unnfangelsen, ikke ved fødsel. Det vil, slik jeg tolker dette i praksis, bety at de ønsker å forby abort fullstendig. De foreslår å gi et embryo menneskeverd framfor at voksne kvinner skal ha rett til å planlegge og utforme sine egne liv selv. Det som står i menneskerettighetene om at kvinner er utstyrt med fornuft og samvittighet, skal da ikke gjelde egen vurderingsevne relatert til abort. Slike avgjørelser er vanskelige overveielser, men så store livsendrende avgjørelser gjøres best av kvinnen selv, som kjenner sin egen livssituasjon, helse, mestringsevne og øvrige familiesituasjon. Nå gjelder det at vi alle holder oss oppdatert på det formelle forslagene de vil forhandle om, for det kan se ut til at vi ikke kan stole på at vi får dette forklart på en redelig måte fra politikerne fra den kanten.